Velkommen til Pokerprat. Dette den siste sendingen fra Dublin. Ja. Og nå sitter vi her hele gjengen. Ja. Bortsett fra Mattis da. Ja. Han, Mattis Koppen fikk nok av oss, rett og slett. Han ga det ikke mer. Det skjønner vi jo godt. Ja. Det kan være mye. Ja, det kan det. Å forholde seg til meg så lenge. Og meg. Han bodde på rommet med en dag også, og det tror jeg ikke ga mer smak. Men nå har vi i hvert fall med oss to herlige gjester, helt fra starten av. Ja. Mats Aamodt, Sigurd Eskeland, velkommen. Takk. Det Norsk Pokerforbunds president, og det en av de som har gjort det best her nede. Mm. Vinneren av High Rolleren, og tredjeplass i Mixed Game. Ja, det bra. Veldig bra. Ja, veldig bra, veldig bra. Takk. Sigurd, du jo president, så du har selvfølgelig gjort det aller best. Hvor mye har du vunnet her nede? Jeg har en 9. plass da, fra Turboen i går, ja. Så jeg er fornøyd med det. Ja. Så det er jo pluss da. Ja. Det er bra. Det er bra. Og så har vi med oss Kjetil Flåten og Caroline Ingeberg som vanlig. Ja. Veldig hyggelig. Ja. Skal vi starte litt med dere da? Ja. Vente litt med gjestene. Ja, ok. Hva har skjedd siden sist? Hva har skjedd siden i går? Ja, nei, vi var litt lenge oppe. Ja, altså gårdstaden ble veldig lang. Ja. Men den varte et stykke ut i dag. Ja, det gjorde den litt. Godt stykke ut i dag. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Men fikk vi noen vinnere? Fikk vi noen norgesmestere? Ja, turboturneringen startet i går og ble ferdigspilt i går. Eneste NM-øvelsen som kjøres ferdig på en dag. Ligger litt i navnet, kanskje? Ligger litt i navnet, jeg føler. Det går unna. Jeg ble spurt 18 ganger i dag om det var to dagers. Jeg synes det var litt rart, men det hender jo det også. Den var ferdig sånn i 4-tida på morgenen der. Og fikk en norgesmester, Andreas Johannesen. Han har aldri vært i Dublin før, aldri vært utenlands for å spille poker i det hele tatt. Hadde egentlig tenkt å spille den der NM Virgin-turneringen, den første race-turneringen. For det synes han passet bra, og så oppdaget han sånn i siste lita der at det var en NM-turnering til. Så da, ja, for Virgin var jo ikke NM-øvelse. Nei. Det var mange som trodde det. Ja, for de har koblet det NM-navnet på. Ja. Det forvirrer jo meg da, som ikke er så avansert i hodet. Den var jo for de som aldri hadde spilt NM før i det hele tatt. Ja. Men han valgte da i stedet å spille turboen, og omtalte det som den beste avgjørelsen han hadde tatt i hele sitt liv, og bytte der å spille turbo i stedet. Ikke at vi skal dvele så mye med det, men jeg støtte på en som var chippy i turneringen, sånn cirka jevnt med han, åpenbart litt under. En viss Sondre Sagstuen, som kanskje hadde satt pris på om han hadde ikke gjort den avgjørelsen. Fordi han hadde all-in med S-par mot 6-par, og det... Stemmer det. Det passet ikke Sagstuen så bra. Nei. Å ha S-par der, men sånn er det. Ja, ja. Så hadde vi jo Thor Hansen Memorial i går, den første minnesturneringen. Og den ble dessverre ikke vunnet av nordmann. Nei. Jeg må jo si litt dessverre det. Det var en... ja, jeg husker ikke navnet. Ankit var fornavnet. Ankit Ahuja, faktisk. Ja. Fra India, bosatt i Irland, som tok den. Torstein Svane ga seg ikke lett. Han kjempet heads-up i 3 timer. Ja, det så jeg. Det gikk veldig mye frem og tilbake. Det. Ja, og det er jo en journalist drøm å ha en 3 timer lang heads-up langt ut på natta. blir ikke bedre enn det. Man kan lese mer om det på poker.no. Ja, det kan man. Hvordan har uka vært for deg, Sigurd, som president? Det har vært ganske rolig på mange måter, egentlig, for min del. Altså, det er jo, for min del, så jeg har jo spilt poker, og så er det jo å være rundt og treffe folk ganske mye. Jeg har ikke hatt så veldig mye arbeidsoppgaver som president der. Jeg har gratulert noen vinnere, og litt sånt. Og tatt shuffle opp en deal og sånn, da? Tatt shuffle opp en deal 2 ganger, og stilt opp på TV2-intervju et par ganger, og litt sånt. Ellers så er det nesten som å bare være... ikke president, bare deltaker. Ja. Så det er veldig ordentlig, det. Ja, er det ikke det, ja? Å bare kunne fokusere litt på å spille og kose seg? Ja, jeg liker jo veldig godt å spille, og det er jo deilig å være her. Mm. Det må man jo bare si, og når jeg landet, kom søndag, og så tok vi taxi inn, og så den kjøreturen inn, du kommer inn mot City West, du ser liksom skiltene hvor det står Norgesmesterskap i poker, og du kjenner deg igjen, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har vært der, men det er mange ganger, ja. Så kjenner man bare den gode følelsen. Ja. Så stopper taxien, så går du ut, tar du bagasjen, og så ser du, ja, der var det en kjent mann, der var det en kjent person, der var det en jeg kjenner. Ja. Ja. Og så inn, og så hei, hei, og så kjenner man jo halvparten av de man ser med når man kommer, og de andre de man har kjent med i løpet av uka, så det er ganske flott, synes jeg. Det er som en fantastisk leirskole. Ja. Det er det. De første dagene så tar det spesielt på veien tilbake ofte da, sånn når du finner at nei, nå er vi ferdig for dagen, men du kommer deg jo ikke i seng på 2 minutter. Nei. Det å bevege seg fra spillelokalet til hotellobbyen, det går fort en halvtime-time der, og
Spesielt når du ankommer, da, som du sier, at du kjenner jo alle. Du må sette deg litt tid til det, rett og slett. Altså. Ja. Jeg må ha sånne pauser, ja. Jeg må være på rommet og bare... Ja. For det der var så mye folk... Ja. Ja, og det fint, men jeg trenger bare av og til å lade batteriene litt. Så jeg må av og til bare hjemme meg liksom, en time, og så og stå ut igjen. Ja, jeg enig. Hvordan det for deg, Mats? Du har sittet og spilt så mye, så du har knapt rukket å snakke med kjentfolk her, du, kanskje? Nei, det har ikke mye kjentfolk her. Det jo sånn at det som regel et år siden jeg har sett de fleste også, så det jo veldig hyggelig. Hmm. Det en, for dere som skikkelig proffe på dette med poker, det en avveining på en måte? Dere bare opptatt av å spille hele tiden, eller setter man av liksom, kanskje en dag jeg ikke skal spille så mye turnering for å være litt sosial? Vi tar det litt som det kommer, jeg. Ja. Som regel så ryker jeg ut etter den, da. Så blir det tid. Ja. Ja. Så akkurat du tenkte at det der var et ukjent problem. Ja. Så hadde tid til overs for å spille turnering. Jeg definerer meg ikke som proff lenger, da, men jeg har tatt lærdom fra tidligere år her, at for min del jeg får handle litt om å kjenne mine egne begrensninger. Mm. At det lett å bli mett hvis man spiller. For hvis man spiller og det går dårlig, og man spiller og spiller og spiller, så går det i hvert fall for min del ut over kvaliteten på spillet. Da. Ja. Så da spiller jeg heller mindre. Så når jeg spilte for eksempel ikke den Thor Hansen Memorial-turneringen, og grunnen til det var at jeg bøstet main event rett før, og så tenkte jeg, nå jeg sliten. Jeg visste at hvis jeg spiller den, så det hadde vært hyggelig også, men det hadde vært, jeg hadde spilt dårligere enn jeg hadde lyst til å spille. Så sto jeg over, og så spilte jeg hele dagen etterpå. Ja, det veldig fin avgjørelse da. Det egentlig bare erfaring at jeg har vært tidligere, og så har jeg liksom endt opp i slutten av uka og bare være sånn, og sånn har jeg ikke lyst til å være, så da lar jeg heller være å stå hele over en turnering og glede meg til neste. For en pokerspiller å gjøre dårlige avgjørelser, det må være noe av det mest irriterende. Det som påvirker humøret mest, tenker jeg. Det forferdelig irriterende. Det spillefeil mest irriterende. Vet. Det verre det enn det påvirker en inntrening også. Ja. Ja. I hvert fall utifra min oppfatning av alle pokerspillerne jeg prater med rundt omkring og sånt også, at en bad beat, da blir du litt sånn irritert der og da. Men hvis du selv årsaken, det kan gnage mye lenger. Og ja. Jeg skal innrømme at det noen år siden, men jeg spilte i Oslo en litt stor turnering. Ja. Gjorde det veldig bra starten, og så gjorde jeg en kjempefeil. Og så røyket jeg ut litt etterpå. Det var på en lørdag formiddag. Jeg snakket ikke med noen før mandag. Jeg var så sur på meg selv. For når det bare min feil, da ja, det grusom, synes jeg. Ja. Men, det vel litt sånn som dere tenker også, at andres feil er ikke så mye lærdom i, mens egne feil, der har du faktisk noe du selv kan utvikle det med. Da. Ja, det i hvert fall viktig å ta lærdom av feil, så man ikke gjør det igjen. Ja. Men så er det er ikke... Det er ikke vits å henge seg opp for mye heller, for at poker, de skal jo balansere dette her mot resten av livet vårt. Altså, poker skal jo være en bra ting i livet, og for noen, og av og til, så kan det jo bli en frustrasjon, og det jo kjipt, så man må forsøke å unngå det, da. Mm. Men hva synes du om hele opplegget her? Altså, hele uka? Vi tar det jo litt for gitt, nesten, fordi vi er så vant til dette, men det altså 1168 spillere som spilte main event i Dublin, i et norsk mesterskap. Det koster penger å bo her, det koster penger å dra hit, det koster penger å delta. Hva tenker vi om det? Det sier mye om pokerinteressen i Norge når det så mange som drar over for å bruke tid og penger på å spille poker her. Da. Når det til og med er et norsk mesterskap i Norge, i tillegg. Det har jo klart å holde seg ganske bra. Jeg synes det jo cirka det samme, ikke det da? Jo, de fleste øvelsene har jo gått opp. Det, jeg vet ikke om meningen kanskje gikk litt ned fra noen fra toppen i hvert fall. Men det fortsatt på et veldig høyt nivå på antall deltakere da. Ja. Så over 1000 nordmenn kommer, synes jeg helt eksepsjonelt. Ja. Jeg har snakket litt med de som jobber i resepsjonen. Ja. For å høre hvordan nordmenn hadde oppført seg her da. For det konsumeres jo litt alkohol. Det er alltid spennende å snakke med de som jobber men her. Men de elsker jo nordmenn. Ja, de synes gjør det. Alle er bare så blie. Ja. Og de sa jo faktisk, jeg skal ikke navne i noen, jeg vil ikke si hvor mange som sa noe der, men de syntes dette var så mye hyggeligere enn Irish Open. Jeg tenkte på det, for jeg som fikk... Som vinner, jeg har også fått den. Ja, jeg fikk høre akkurat det samme jeg også, at de synes det var litt kjedelig at nå var denne uka over, for nå kom jo Irish Open, og alkoholkonsumeringen var den samme, men aggresjonsnivået var vesentlig høyere i Irish Open. Så de drev å krangle da, mens vi var venner. Ja. Men hvorfor tror dere det er sånn? Jeg tror dette er noe som har vært bygget opp over veldig mange år. Altså, måten forholder seg til hverandre,
det positive miljøet som I norsk poker og som Frode Fagerli skal ha veldig mye av æren for. Ved å være den personen som man med det smittende humøret som man har, og har på en måte satt den standarden helt fra starten av, fra NM. Og da den kjernen som har blitt større og større og større, på en måte har tatt vare på det da. Så jeg tror det har mye med det å gjøre, rett og slett. Ja. Det var jo en hendelse I en turnering her, en NM-øvelse, hvor en spiller oppførte seg dårlig. Men da kom da sa jo andre spillere fra. Og så ble han kontaktet dagen etter, og så ble det tatt hånd om, og han la seg flat og ville ha kontakt til alle han som satt på bord med han, så han kunne be den personen om unnskyldning. Så det på en måte, det det mest negative jeg har hørt hele uka. Med tanke på hvor mange cute horse som har blitt bestilt I barn, så det ganske imponerende, synes jeg. Det har gått mye på. Ja, det har det. Men Mats, du må jo være litt deppa, for nå jo ikke du den I husstanden din med flest NM-titler lenger. Nei, det her tungt, altså. Det tunge tak. Har du fått høre den siste dagene? Nei, det ikke det. Jeg synes det kjempeartig at hun vant. Det jo det. Ja. Og vi så henne jo her I går. Hun løper rundt med Norgesmester I poker-merket. I panna. Og jeg synes den begeistringen over å vinne, Margrethe Løvbrekke, det helt nydelig. Veldig helt bra. Nydelig. Ja. Men nå blir det kanskje ikke så lett for deg å prøve å coache henne lenger, da, hvis du har det instinktet. Nei, det har jo ikke alltid vært like lett. Nei, det var det du har, ja. Det ikke alltid at velmenende gode råd blir tatt vennlig imot, men at det kan bli oppfattet som kritikk. Ja. Ja, da, Jeg ser for meg det sånn timingspørsmål, det også. Ja. Nei, ja, stort sett så har det gått veldig fint, ja, altså, men iblant så det ikke alltid det like lett. Er det noe dere har sett, eller noen spillere dere har sett her, som har imponert dere, eller overrasket dere? Den som jeg synes imponerer mest Preben, da. Ja. For en spiller. Det synes jeg helt drøyt. Altså, men det jo ikke, det finnes jo ikke overraskans, da. Men det bare sånn utrolig bra at den bare kommer rett inn og bare leverer bang, bang. Først har den den der online-scoren før den kommer hit, og så hopper den inn I den der high-rolleren og topp tre der, og så spiller vi main event, og så vi på finalebordet. Det sånn der, ja, det skill-game dette her da, tror du? Ja, det utrolig bra. Ja. Håper han vinner, jeg vet ikke hvem andre som med, men bare sånn... Jeg håper alltid den beste vinner, og han best. Ja. Så, han chip-leader også, før finalbordet, ja, ikke det? Ja, tror du han chip-leader. Mange som... Ja. Han skulle jo spille PLO-turneringen, men som du nevnte, så cashet han jo I en stor turnering på nett, mot masse spillere I verdenstoppen. Han vant den. Han vant den. Og så han rakk ikke PLO, og så har han da spilt de to turneringene. Du kunne nesten ikke... Ekstremt, altså. Altså, du kunne jo ikke planlagt det bedre, at han først slår verdenseliten I online-poker, og så kommer han hit og bare henter finalebordet uten å svette engang. Ja, fordi apropos, altså, han sitter så stille, han spiller. Ja. Og det altså, han sitter, og det nesten sånn som bytte. Han sitter og liksom ser på bytte. Det ja, han har veldig, veldig sånn kroppsbeherskelse. Ja. Det umulig å plukke noen ting som helst der, altså. Jeg husker ikke hvem som fortalte meg det, men en som sa at han var involvert I en hånd, og så kom det en flue og satt seg på nesa. Han leker på øyelokk en gang. Jeg vet ikke om det var overdrevet, men... Gammelt jungelord, det dette? Nei, men det var en som fortalte det til meg I går, jeg vet ikke om det sant, men han sitter jo som en statue. Er det... Hvor han har trent på antageligvis, vil jeg tro. Han spiller jo veldig mye live poker og sånt. Jeg har ikke pratet med noen om det, men jeg vil tippe det, at han har fokusert på en slags posture. Altså, han sitter jo trent på akkurat samme måten hver gang også, og det helt stille og virker som han liksom har full kontroll på som flere. Jeg ble også fortalt at han bruker like lang tid hele tiden. Ja, han tar så veldig god tid på alle avgjørelser. Ja. Det er sikkert også for å ikke kunne innføre det, når du kan faktisk... Det noe av det jeg plukker mest opp på, litt sånn timing, for det går, jeg spiller stort sett online, men der kan du også plukke mye på timing, hvor fort avgjørelser blir tatt. Bare litt sånn erfaringsmessig, at hvis turn blir kålet veldig kjapt, drabid, så det svært sjelden en sterk hånd. Det ofte et drag eller en svak showdown hånd, så det ofte greit å få slått igjennom river og få igjennom den. Hvis draget bommer da, så kan du... Ja.
sjansen bra for å få noe av, da. Og han gir aldri bort noen ting sånn. Det får du jo live også, men han gir aldri bort noen ting sånt eller noe, så det Du spilte jo lenge mot han I High Roller-turneringen, da. Ja. Hva slags strategi bruker du mot han, da? Nå prøver vi å spille ja, så close på GTO, som det kalles, som det heter, da. Ikke at jeg kan det, egentlig, for No Limit-turneringer ikke mitt spill, men jeg prøver I hvert fall å gjøre så lite som mulig. Jeg prøver ikke å utnytte han på noe vis, jeg prøver bare å spille optimalt I forhold til de kortene jeg har og den rangeen jeg har og den rangeen han har. Ja. Og så hadde jeg flaks egentlig som klarte å ha veldig gode kort mot den. Og ja. Når han hadde truffet bra så hadde jeg hakket vassere. Så da var det ikke så vanskelig. Mm. Men ja, det var får ikke utnytte han på noe vis liksom. Du må bare prøve å ikke gjøre feil tur. Preben bruker jo like mange dager I uka på å studere poker som å spille poker. Mm. Ja. Ja, så halvparten av de å gå med til å sitte og jobbe med Pio Solver, altså sånne dataprogrammer for å... Akkurat som sjakkspjørnene jobber med åpninger, da, ikke sant? Ja. Så det, sitter han og jobber med strategiene, og så halvparten går med til det, og halvparten av tiden går med til å spille. Da. Så ja. Da, jeg snakket med meg for et par dager, så han sier at hvis han står over de der jobbøktene, så begynner han å føle at han begynner å miste det litt med en gang, så han føler at han veldig på å jobbe det, og da... Det gir så mye selvtillit også, når du har gjort de greiene der. Jeg har gjort det tilsvarende I PLO, da, og det... Du ser liksom... Bare det at du ser at når folk avviker fra den strategien hele tiden, så tenker du, der gjør den feil igjen. Da vet jeg hva jeg kan gjøre for å ta han her, liksom, I det spottet senere. Hvis det dukker opp igjen, så vet jeg at der han out of line, så da kan jeg skru motsatt og ta mer enn jeg egentlig har lov til. Det faktisk en ting som jeg tror folk flest ikke skjønner, og ikke helt klar over hvor mye tid... heltidsspillerne faktisk bruker til å ikke spille poker, men til å jobbe med pokerspillet sitt og alt det der sånn. Jeg husker en gang jeg intervjuet Ola Amundsgaard I forbindelse med en sånn årets spillerkåring. Og da anslo han det at I året som hadde gått da, så hadde han brukt cirka 1600 timer til å spille, og alt det her ble jo gjerne loggført, så det var ikke noe gjetning heller. Mm. Og han anslo at han lå tett opp til 1900 timer I analyser. Så han hadde da litt I overkant analyser, og ikke timer, men ja. Men han hadde I hvert fall litt I overkant av et standard årsverk I analyse, og nesten et standard årsverk I spill. Mm. Så de som tror at det å bli verdens beste pokerspiller går på magefølelse, de tar feil. Ja, skal du opp I verdenstoppen på nett I dag, så det typ det der du må levere, altså. Mm. Ja. Mm. Det steinhard jobb. Mm. Mm. Og vi snakket jo om at som det I det intervjuet som ligger ute på poker.no, teller denne uka, det har forandret seg litt. For da du startet, og da du startet Eskeland, så var det vel litt lettere? Ja, det var jo... Det var jo... Ja, det var det jo. Annerledes. Det var veldig annerledes også. Ja. Nei, da jeg startet så var det jo, hvis du hadde studert litt på hvilke hender som var gode omtrent, og hadde god selvkontroll og grei kortforståelse, så kunne du jo på ganske greit pluss. Og ikke tilte så mye også, var veldig viktig da. Så har det jo stadig vært en utvikling da, så det jo veldig mange som har falt av den utviklingen da. Så jeg er jo veldig fornøyd med at jeg fortsatt sånn I rimelig grad kan være konkurransedyktig nå, så mange år etter at jeg startet. Selv om jeg vet at jeg ikke på nivå som Preben for eksempel, så kan jeg likevel fortsatt få til noe, og det synes jeg artig da, som en hobby da, for min del. Mm. Du verdensmester da. Ja, det skal du ha. Det mange år siden nå, vet du. Ja. Nei, men jeg har også brukt jo tid på å utvikle meg som spiller, ser instruksjonsvideoer og diskuterer med andre spillere. Selvfølgelig ikke jeg jobber I Pio-solver, for det føler jeg meg for gammelt til, men fortsatt så forsøker jeg å utvikle meg, og det noe med det morsomme poker, man blir aldri utlært. Ja. Mm. Det jo et spill med utrolig dyp strategisk tenkning som skal til, da. Så kan alltid lære noe, det jo gøy. Jo mer du lærer, jo mer skjønner du at du ikke kan noe. Ja, ja. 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 Det akkurat det. Nettopp. Det var jo litt deprimerende. For en som ikke kan så mye. Det jo veldig sånn at der vi I 2005 og 2006 leste en bok og tenkte at nå ligger verden for mine føtter. Ja, ja. Da det litt andre... Andre ting som kreves I dag, det dataprogrammer, og det instruksjonsvideoer, og det samtalegrupper, og alt mulig. Men det som jo litt fint, synes jeg, fortsatt, at det går fortsatt an å sitte ved bordet, mm. og se på noen, og få en følelse av at han eller hun har ikke noe bra nå. Ja. Det går fortsatt an.
Ja. Og, så og, sånn at ideelt sett så skal man kan man jo bruke begge deler. Så hvis man både god teknisk, men i tillegg har den der evnen til å se på noen og se at de ikke har det, så kan du på en måte kombinere de to, for det liksom litt to stiler føler jeg da. Så ideelt sett så skal man ha litt av begge deler, eller veldig mye teknisk og men også kunne plukke opp noe på noen. Ja, for det hjelper ikke bare å ha alt teknisk inne på. Du blir veldig god, du blir veldig god. Kjenne menneskene litt og se på. Du gir bort masse informasjon med kroppsspråk og ikke klarer å kontrollere det når du sitter ved bordet, så blir det jo litt åpen bok da også, så det er jo viktig å kunne beherske seg der. Ja. Mm. Så det jo viktig å påpeke at nå fikk vi det kanskje til å høres ut som at dagens pokerspillere de som stenger seg inn på kontoret og alt det der sånn, men det jo det samme sånn som det var for 10-15 år siden, at for å bli god i poker, så må du fortsatt spille mye poker. Ja, ja. Og, og det en sosial greie, både spillet og også læringen i stor grad, for det, du lærer ved å prate med andre og alt det der sånn, finne andre på samme nivå. Altså det jo en brøkdel av spillere som bruker så mye tid på å studere poker. Absolutt. Det de som lever av poker og som spiller på det høyeste nivået, og det sikkert mange som lever av poker som ikke bruker så mye tid på å studere poker også. En topp halv prosent. Det kommer jo helt an på hva slags type spill du skal sikte deg inn på å tjene penger i da. Spiller du i et lag der ingen bruker noe særlig tid på det der, så klarer du det kanskje fint uten å gjøre det. Men skal du sånn som Preben da, som sikter på å spille turneringspoker med de beste i verden, så da har du ikke noe valg. Da må du gjøre det der. Og da, da, for å lykkes da. Eller du kan jo selvfølgelig også spille på ta noen bond som det heter, og bare håper det går bra, og iblant så gjør du det, men over tid så vil det jo det bli vanskelig å vinne penger i lengden. Du kan jo si det som at det som med det meste annet, at det forskjell på å ha det som en jobb og som en hobby. Ja, ja. Men det jo mye av skjermen, at du fortsatt kan reise til Dublin og vinne en turnering, selv om du ikke har spilt så mye før. Klart det, klart det. Vi har jo han du snakket om i Turbon som vant, og han som var heads up i Torhans Memorial. Han hadde jo ikke spilt noe særlig poker, han heller. Han har spilt poker i 3 år, tror jeg, og var her for første gang. Jeg lurer på om vi har en på finalebordet i Main Event også, som er første reis til Dublin, og tror han hadde begynt å spille poker for cirka 3 år siden. Trond Helseth. Det gøy. Gøy. Han det var jo faktisk på finalebordet med i Nordics i København nå, så han har et skikkelig run på gangen. Se det. Han var nummer 2 i den Main Eventen der. Såpass, Så det jo mulig å gjøre det i hvert fall her og der, da. Ja, og det finnes jo flere veier til Rom, som det heter, så det går an. Altså, det som jo at, som litt spesielt med poker, at hvis du kommer opp på et ganske bra nivå, da, hvis du ganske god, så ikke marginene så sinnssykt store oppover. Altså, vi skjønner jo at det stor forskjell, men det vanskelig å... Altså, du får ikke så mye effekt av å være bedre, men over tid så får du det. Ja. Men i enkel turnering, så hvis du god spiller i poker, så har du sjans da. Så, men skal du leve av det, så holder det ikke bare liksom å gjøre det bra i en enkel turnering. Du må over tid levere hele tiden, og det da de ekstra prosentene for de som sitter og jobber, slår veldig ut. Ja, for vi snakker jo om prosenter. Det gjør det. Sant? Sant. Jeg vet hva jeg skal gjøre frem til neste år. Lese masse bøker. man blir inspirert av å være her. Ja, det blir man. Skikkelig. Jeg gleder meg. Jeg synes jo det så herlig med folken her da, i natt. Ja. Det tok jo lang tid å komme seg ned til finalebord. Det tok lang tid med de andre turneringene. Klokka 4 i natt så satt Tobias Leknes og Michelle Sterk og spilte sjakk mot hverandre. Med Espen Ulen Gjørstad og Robert Kagerud som tilskuere. Sant? Og det på lørdag kveld i Dublin. Der, folk glad i spill og tankesport her da. Absolutt. Det et spesielt miljø. Ja, så det raffling i barn hver eneste kveld og mye moro. Ja, det veldig gøy. Jeg hørte en i går, det var jo for øvrig Roger, han som på en måte primus motor bak dette raffelene og startet Raffleforbundet og litt sånne ting. Han boket han flyet sitt hjem, for han koset seg så fælt med det her, sånn, så han ville være en dag ekstra i Dublin og spille terninger og kose seg. Så det håp for en som enda ikke har klart å prøve raffle, for jeg har lyst til å prøve det. Det veldig gøy. Kjempemorsomt spill. Det vi skal gjøre. Raffle.no, rett og slett. Jeg tror det ligger masse informasjon. Det vanvittig... Ja, og på poker.no så finner dere reglene, hvis dere har lyst til å prøve det hjemme i Norge. Perfekt for spill på hytta i påsken. Kjempebra for påskespill. Og så ble jeg for øvrig introdusert for Finn Gnatt hadde et annet spill, hesteveddeløp med kort. Ja. Hva? Det hørtes utrolig morsomt ut. Det har jeg ikke hørt om. Det har jeg vært borte i. Har du det? Du trenger... Korrigere meg nå, men du trenger et litt langt bord, og så starter du legger opp 4S, så da har du 4 fargene.
Og så tar du bare stokke kortet, kortstokken, og så legger du opp ett. Hvis det kløver, så går kløveren igjen fram. Mm. Og så fortsetter du til det der I mål. Ja, så det noen kort som gjør, som gjør det dårlig. Hvorfor velger du hvilken shoot du har, da? Så ja, ja, ja. Ja. Det noen kort, det noen kort som har noen negative, det noen kort som har noen negative effekter, men det husker jeg ikke hver. Men det finnes sånn der, ja, hvis du får en, et eller annet, så opps, da gikk den tilbake litt og sånt, ja. Men du har spilt det åpenbart? Ja, en gang, ja. Jeg spilte på stokke en gang, I sommer. Jeg har også vært borte I det der, og det... Hæ? Anbefales det? Ja, gøy. Ja. Det alt som kan spille på vei gøy. Ja. Jeg lærte det der I Nottingham I fjor en gang, og da var det en lokal kar der som lurte en del tilreisende nordmenn for noen pund. Nei. For det, nei, altså, ikke på den måten, men han fikk det til å se ut som at alt var tilfeldig, ikke sant? Men det, og da ga han forskjellige odds ettersom hvilken hest som ledet, da stoppet flere ganger underveis I løpet, og da kunne vi sette nye innsatser og sånn. Ufattelig moro, og ja. Han utnyttet situasjonen. Ja, men så pratet jeg litt med kona hans, og hun sa det at han var heldig overbevist om at det her hadde tjent masse penger på, og hun var han helt motsatt oppfattning, ja, okay. så... Det høres ut som mange pokerfamilier, ja. Ja, ja, ja. Men jeg har et spørsmål til dere. Ja. Når begynner finalebordet I dag, egentlig? Jeg vet ikke det, unge. Klokken 14. Det begynner så tidlig, ja. Mm. Sendingen på TV2 Sumo og TV2 Sport starter 16. Norsk tid. Ja. Norsk tid, så 14.00 isk tid da. Isk tid, ja. Ja. Så 15.00 norsk tid. Times delay der. Ja. Ja. Mm. Times delay og en times tidsforskjell. Ja, ikke sant. Ja. Men det blir spennende. Spennende, veldig spennende. Det gjør det. Det må si det da, at vi har fått et fantastisk finalebord I år. Både med at det for min del så det flere spillere som jeg kjenner til, som jeg vet fryktelig, fryktelig gode, og det veldig jevn fordeling av sjetonger, og altså, det ser ut som at det finalebordet egentlig har det aller, aller meste. Altså. Jeg tror det kommer til å bli en ufattelig kul finale. Da. Jeg gleder meg skikkelig. Hvem det som tror vi får en annen vinner enn Preben Stokkan her da? Jeg ser på skipkanseren nå, jeg ser Thomas Syversen har jo masse skips. Han jo det, også en sterk spiller. Veldig. Man kan få finalebord I PLO også. Jeg tror at Thomas Syversen kan bli årets spiller for serien her, hvis han kommer helt I toppen I dagens main event. Ja, stemmer. Så han har fortsatt sjansen til å bli beste allround. Preben jo chipleader, så han jo på en måte favoritten, men det likevel større sannsynlighet for at de får en annen vinner. For at det mange chips rundt omkring bordet på de andre. Sant? Men han jo den som har størst sjanse til å vinne av de åtte, men hvis jeg får 50-50 bet på Preben eller feltet, så velger jeg jo feltet da. Ja, det gjør det. Hva gjør du, Mats? Kanskje vi må ta deg bette? 50-50 tar nok ikke, men ikke så veldig langt unna, altså. Nei, jeg skjønner. Altså, det ene at han jo... Det som har veldig mye å si også, når du I den situasjonen her, at Preben har vært I den situasjonen her mange ganger. Akkurat, Mange ganger. Han ekstremt erfaren, antageligvis ikke nervøs I det hele tatt. Og det gjelder nok kanskje en eller to andre maks. Vi må runde av her, men tar du Preben da? Du tar feltet? Nei, jeg kan ta Preben. Du tar... Da jeg spesifikk å ta Thomas Iversen. Ja, og Caroline. Preben. Og jeg tar Preben. Ja. Da heier vi på... Da runder vi av med det. Vi heier jo ikke på noen, da. Vi heier på alle. Lykke til. Heia poker. Og tusen takk til alle som har fulgt oss hele uka. Helt fantastisk. Vi høres igjen neste år. Ja, takk for nå.